Tempoet på utviklingen har i år vært rekordhøy, til tross for det spesielle året som vi er inne i og har vært inne i. Norsi har aldri hatt høyere takt på digital utvikling enn akkurat nå. Hvordan er det mulig? Hvordan er det mulig å holde rekordhøyt tempo på digital utvikling i et år som dette? Det skal vi få svar på i løpet av de neste minuttene. Først så skal vi møte Christian Stapnes. Han har, ja, om ikke full kontroll, så har han i hvert fall nesten full kontroll på basene langs kysten. Basene til Norsi, altså. Han har ansvar for IT og ansvar for utviklingen av de digitale tjenestene til Norsi. Så skal vi møte Frode Hetland. Han har jobbet med digital utvikling i snart 25 år. Han har aldri før jobbet på denne måten som nå skjer med Norsi. Og Frode skal fortelle mer om hvordan denne digitale utviklingen skjer fra Solvs side. Til slutt skal Arif ifra Doolittle putte ballen i mål. Han skal wrap it up og fortelle om plattformen til Doolittle som gjør denne digitale utviklingen mulig. Men altså, vi begynner på kaien. Vi begynner på kaien sammen med Christian Stapnes, som nå får ordet. Deretter er det Frode Hetland, og så er det Arif til slutt. Og så minner jeg om at vi muter alle, men du har full anledning til både kommentarer og spørsmål i chatten underveis. Det hadde vært veldig gøy om du brukte den muligheten. Altså, Christian Stapnes, ta han vel imot. Tusen takk, Frode, for god intro. Da skal jeg bare prøve å få til et lite sceneskifte her på presentasjonen. Kan du bare bekrefte, Frode, at du ser? Ja. Så bra. Tusen takk til at vi får lov til å komme her og dele litt hva vi har gjort nå og dette året her. Dette er en historie som jeg selv er ekstremt stolt over, både i forhold til hva vi har oppnådd, men mest av alt hvordan vi har klart å oppnå det. Så i dag har jeg lyst til å dele litt av de perspektivene med dere i forhold til hva har vi gjort, hvilke problemer er det vi sitter på, og ikke minst å snakke litt om hvordan vi har løst de ulike komponentene. Som Frode sier, så 2020 har vært det året vi har hatt mest bevegelighet i Norsi sin historie på digital utvikling. Vi har gjort ekstremt mye. Vi har mange prosjekter gående. Det prosjektet jeg skal snakke om i dag er det som vi gjør i forhold til base-app. Så skal dere få bli mer kjent med det behovet litt senere. Ellers har vi også masse spennende pågående i forhold til digitalisering og lage digitale tvillinger av hele vareflyten og det som skjer på våre baser. Men i dag skal vi fokusere inn på det som treffer base-app i seg selv. Før jeg hopper litt videre inn i det, så har jeg bare lyst til å fortelle litt grann om hvem vi er og hvem vi når si til de som ikke kjenner oss. Vi er et selskap som har røttet tilbake til 1965 og så vår start når olje og gass ble funnet ute i havet. Siden den tid så har vi vokst ganske fort i seg selv og ekspandert både i Norge og i utlandet. I Norge så har vi lokasjoner fra Dusavik og Tananger i sør og helt opp i Hammerfest og i nord, som dere også ser på kartet. Og så er vi også til stede i Danmark og i UK. I dag så er vi i overkant av 1000 ansatte med en omsetning på 2,1 milliarder kroner. Og vi er eid av Wilhelmsen med 75%, Eidesvik og Simons Møkster med henholdsvis 12% av hver. Mange kjenner Norsi i form av det som treffer olje og gass. Olje og gass har alltid vært vårt kjernemarked. Og den aktiviteten vi supporterer olje- og gassindustrien med, det er forsyningsbaser. Altså ha effektive logistikkbaser som gjør at behovene ute i havet, om det er en container eller om det er melk og brød som skal ut, til enhver tid blir fraktet ut til riktig tid og til riktig kvalitet. Olje og gass er vårt kjernemarked, og det skal det også fortsette å være fremover. De senere årene har vi også begynt å diversifisere oss i større grad og bevege oss inn på nye segmenter, ekstremt spennende segmenter. Vind, offshore vind, er et av de store områdene som vi har etablert virksomhet på i dag.
I tillegg så er det også litt interessant å se i forhold til den logistikken vi er med å støtte Forsvaret med, og Forsvarets logistikkorganisasjon, som har blitt en veldig stor andel av hva vi gjør i hverdagen vår. Skal ta litt kort også i forhold til det vi lever og brenner for. Og alt det vi gjør, de henger i utgangspunktet på tre komponenter. Safer-dimensjonen er den absolutt viktigste for oss. Hver dag, hvert minutt, hver operasjon, den skal utføres på en trygg måte. I tillegg så er det også andre aspekter i forhold til greener. Vi er en del av en olje- og gassbransje som også i senere tid til for stor attention. Og for Norsk synes det også ekstremt viktig å være med å ta vår del av den utviklingen som må skje innenfor det markedet og bransjen i forhold til å nå de ambisjonene som ligger. Og så er det også den siste komponenten som treffer smarter. Fordi at det er betydelig med store bokstaver forbedringspotensialet i forhold til hvordan man har jobbet historisk, og ikke minst å dra dette videre til bedre løsninger som er med å supportere hele pakken. Så de tre dimensjonene er også en veldig viktig perspektiv i forhold til hvordan vi driver digital utvikling. Og jeg skal komme litt tilbake til det også senere. For å se hvor vi er i dag, så er det alltid greit å ta en liten refleksjon tilbake til hvor vi kommer ifra. Og det synes jeg er et viktig perspektiv også i forhold til å forstå hvorfor vi har oppnådd det vi har gjort nå, og klart å få til de gode løsningene som ligger. Så jeg har lyst til å dra litt de perspektivene sammen med dere. Digitalisering innfører olje og gass i seg selv, og spesielt i forhold til de type tjenester og støttetjenester vi gjør, skutt i fart de siste årene. Norsing er jo en forsyningsbase, det vil si at vi er en del av en veldig stor verdikjede med veldig mange aktører involvert. Og i dag så er det også veldig mange handovere. Ta for eksempel en container som kommer fra en leverandør som skal via oss og ut i havet. Det er ikke bare en container. Det er ekstremt mye som henger på den containeren, både i forhold til informasjon, i forhold til hvor tid behovet skal løses, og så ikke minst at alt skal ha riktig kvalitet. En sånn liten sånn digresjon da, bare sånn at jeg setter litt konteksten. Papir er fremdeles et veldig brukt verktøy i vår verdikjede i dag. Og det å digitalisere med papir i bunn, med et av flere aktører som ligger rundt, det er ikke alltid like enkelt. Heldigvis så har det blitt gjort en formidabel innsats nå de senere årene i et olje- og gassperspektiv. Og det tror jeg også selv er med å dreves av behovet for å endre, behovet for å bli grønnere og ikke minst mer effektive. Og da er jo digital en av de komponentene som skal være med å løse de utfordringene, og ikke minst gjøre at vi har en bærekraftig drift i mange, mange, mange år fremover. Som dere ser på venstre side her, så viser jeg litt grann hvordan forsyningsbasen vår i Dusavik utvikler seg tilbake fra 1965 og frem til dag. Og som dere ser, så er det en ganske massiv endring i form av infrastruktur. Våre baser i dag er ikke bare Norsi som er til stede på. Det er i næringsklynger med flere leverandører som er lokalisert sammen i forhold til å treffe de behovene operatørene har for å pumpe opp olje og gass ifra havet. For Norsk sin del også, så er det på det første kartet dere så at vi har veldig mange lokasjoner, og historisk sett er det også våre relativt selvstendige lokasjoner med egne systemer, egne prosesser i seg selv, og den reisen startet vi også for en del år siden i forhold til å samle de selskapene, og ikke minst å uniformere mer de underliggende prosessene og verktøyene som ligger der. Som sikkert noen også har fått med, så tar vi også et nytt steg nå videre i forhold til å samle de norske selskapene vi har i forhold til forsyning, og lage nå et nytt selskap som heter Norsi Logistics, som jeg skal love dere blir mer kjent med også i tiden som kommer. Det er også et veldig viktig grep som jeg ser i forhold til å dra den videre veksten innenfor den delen vi er ansvarlig for i forhold til å sikre produksjonen ute i havet.
Så har jeg lyst til å vise litt grann også, hvordan en hverdag er. Og ikke se på meg her som det sentrale, det er bare et utklipp i forhold til å vise en hvilken som helst ansatt hos oss. Historisk sett og sånn som frem til i dag, så har vi hatt veldig mange enkeltstående systemer som skal dekke de behovene vi har. Men ikke til å legge skjul på at med å jobbe så silobasert i enkelte systemer, så er det ikke alltid at vi får dekka de eksakte behovene. Og vi har nok vært en sånn hyllevarekjøper i stor grad som utgangspunkt, og så har vi brukt vanvittig mye tid og ikke minst også penger i forhold til å tilpasse systemet til våre kjerneprosesser. Jeg tror det vi har skjønt i seg selv er at kjerneprosessene, de skal ikke tilpasses til systemene, men det skal være det stikk motsatte. Så vi tok et valg nå i forhold til å jobbe annerledes med det formålet at vi skal ha gode verktøy som supporterer den driften vi gjør ute, og at det skal være enkelt for brukerne å ta i bruk de digitale hjelpemidlene som ligger i forhold til å levere sikkert, grønt og effektivt. Og så er det også det der perspektivet at når du har veldig mange ulike systemflader, så er det også veldig mange dubbedingser i en systemportefølje du ikke trenger. Så vi har også brukt den perioden vi har vært inne i nå til å skrelle ned til eksakt hva er det vi trenger. Så jeg har prøvd å bare visualisere litt på en enkel slide her til hvordan vi har jobbet nå i forhold til å lage den baseappen som ligger, og som jeg er veldig stolt av. Og det er i utgangspunktet at vi tok alle de systemene, eller verktøyene, eller sånn sett også Excel-arkene som har vært tilgjengelige i organisasjonen vår, sett det opp i en sammenheng og begynte å fokusere mer på behovene i seg selv, tok behov for behov og utviklet digitale løsninger for det, samlet på en felles infrastruktur og plattform som dere ser foran oss nå. En viktig del av det som vi også har klart i år, det er at vi har klart å gå i for mye desktop-løsninger til å gjøre dette tilgjengelig på digitale verktøy som tabletter og telefoner, og i tillegg til vanlige desktop-løsninger. Og for oss som har en veldig operativ aktivitet, som Frode sier, vi er veldig mye på kaien. Da er det ikke veldig, veldig bra å ha en PC som man må benytte seg av som verktøy i forhold til å gjøre oppgavene våre. Så det har vært en helt, helt radikal endring og transformasjon i forhold til hvordan vi jobber, til at vi kan ha det formålet og intensjonen som vi har i forhold til å flytte fangsten av data ut til der aktiviteten skjer. Så skal jeg komme litt mer inn på dette senere. Men det vi også har liksom klart i den perioden vi har vært i nå, vi har også klart å fjerne en del systemer som ligger bak. Og isolert sett, hvis vi ser på kostnader og sånn, så ser vi også at ROI-en er svært positiv på de behovene vi har utviklet. Og en ROI på ofte under ett år, supportert også og backer opp med at kvaliteten er 10 ganger bedre, det er alltid kjekt å holde på med. Så, jeg var så bold og sagt, vi har knekt koden. Så hvilken kode er det vi har klart å knekke da? Som jeg også sa litt innledningsvis, så måten vi har jobbet på nå er nok et faktum at vi har jobbet helt annerledes enn det vi har gjort tidligere. Og jeg skal oppsummere det veldig enkelt på en slide, og den ser sånn ut. Det handler om involvering. Og som dere så på innledningen i min presentasjon, så har jeg kalt det for operation, by operation, og det har vært et bærende element i måten vi har jobbet utvikling på. Det er brukerne våre som vet eksakt hvordan ting må se ut i forhold til at vi skal kunne jobbe trygt, grønt og effektivt. Og den biten til å sette operatørene i fokus, helt ifra den spede starten til slutten, det har rett og slett vært en formidabel reise, og ikke minst så er det så kjekt å se hvordan verdiskapning vi klarer å få med den tilnærmingen versus litt sånn som vi gjort tidligere. Det er jo ikke sånn vi ikke er involvert tidligere, vi er alltid involvert, men ikke nok. Ofte har det vært sånn at det kommer et system, og så er brukere med i forhold til å spekke det opp, og så
skjer det veldig mye utvikling, og så får vi et produkt som skal testes. Og så begynner den der prosessen og interaksjonen der. Og den har vi klart å snu til at med å være tett på hele tiden, så ser vi at tiden vi bruker i forhold til utvikler er betydelig, betydelig lavere. Og ikke minst at kvaliteten er på et helt annet nivå enn vi har vært kjent med tidligere. Så jeg har lyst til å bare vise litt grann av hvordan er det vi jobber. Fordi at en ting er involvering fra start til slutt når vi har besluttet hvilke behov vi skal gjøre. For oss har det også vært veldig viktig nå i den prosessen til at brukerne skal være involvert i å beslutte hva skal vi gjøre når. Sånn at vi har sett opp noe så fancy som en digital advisory board. Det er rett og slett så enkelt vi har sett med formidabel flinke folk som er på ulike lokasjoner, representerer ulike deler av vår virksomhet. Og på venstre side, så ser jeg oppe til under punkt 1, så ser dere at vi har en sånn prioriteringsliste. Hvert kvartal så møtes det både i forhold til å sammen prioritere hva vi skal gjøre og hva vi ikke skal gjøre. Når vi har prioritert hva som skal gjøre, et apparat som starter i forhold til designsprinter. Jeg skal ikke gå inn i detalj på det i dag. Det kommer Frode til å fylle godt opp og midte på. Men jeg vil bare si at den tilnærming til å jobbe gjennom designsprinter, det er rett og slett nøkkelen i forhold til å få den måloppnåelsen som ligger. Når utviklingen også har funnet sted, så ser dere også litt unna at det er veldig tett knytning til i forhold til brukere og beslutninger på å validere på om dette treffer våre behover. Gitt at vi sier til slutt og konkluderer i den gruppen som har vært med at du, dette er bra, vi kjører på videre, vi tar det ut i implementering, så starter implementeringen, og så etterpå så starter også en kontinuerlig forbedringsprosess rundt den. Når det behovet er ferdig, så starter vi på nytt. Da er det en ny runde med det digitale advisory boardet, nytt behov, og så er det en veldig interaktiv prosess som vi kjører. Men et godt perspektiv i seg selv til at vi har lykkes i forhold til å nå de drivende måloppnåelsen til selskapet, det er at vi prioriterer ingen tiltak som ikke treffer safer, smartere og greener dimensjoner. Skal vi se. Hører dere meg nå, eller? Vi hører deg godt, Christian. Ja, det var bare litt skjerm som hengte seg opp her, så jeg må... Skal vi se? Da kommer vi tilbake. Covid-19, som du også, Frode, var inne på, vært en spesiell tid. Men allikevel så er det utrolig kjekt at 2020 har vært det året med mest utvikling totalt sett. Det har ført at vi måtte være mer kreative i måten vi jobber på. Men samtidig så har vi også tatt med oss såpass mange læringer. Det å ikke bruke post-it, men sitte på digitale whiteboards på skjermene, samhandle. Den modellen som du får også med den måten du jobber på, den kommer med til å bære med oss videre utover den covid-19-tiden som ligger. Så her under på bildet dere ser nå, så ser dere også litt av de andre utviklingsprosjektene med hegående, men jeg skal ikke gå i detalj på det i dag. Det skal dere få høre mer om helt garantert med senere anledning. For å gå litt inn på hva eksakt er det vi har løst da. Så er det baseappen som har brukt mye tid på i seg selv til å bygge et godt skall rundt, drevet av Innovation by Operation for Operation. For våre brukere så har det vært å sette brukerne i perspektivet til hvordan vi gjør det enklest mulig og gjør de oppgavene vi har i hverdagen og har verktøy som supporterer kjerneprosessene våre. Det vil si at vi skal ha en enkel innlogging, alt skal være drevet på en sikker infrastruktur, og vi skal ha en plass der vi legger alle behovene med gjennomgående user experience i forhold til hvordan ting ser ut, i forhold til hvordan knappene er sett opp, og ikke minst hvordan vi registrerer, kan ta inn bilder, diverse. Og det, i år så har vi lansert nå 4 ulike behov, eller applikasjoner, kall det hva man vil. Det første vi lagde var før jobben-samtalen, som er en veldig viktig aktivitet i vår drift i forhold til å gjøre ting sikkert og effektivt.
Det er rett og slett en samtale vi har i et team i forhold til å vurdere ulike risikoer som er viktige i forhold til den oppgaven vi skal gjøre. Og da har vi også tatt litt grann av den prosessen som finnes sted, tatt utgangspunkt i den, gjør det enkelt med at folk kan registrere seg, bruke avgangskortet sitt i forhold til å verifisere at de selv har vært med og innforstått med de risikoelementene som ligger i en jobb. Og så har vi lagt en veldig sånn dynamisk tilnærming i forhold til å ha lange sjekklister som vi hadde tidligere. Så har vi gått over på å ha et helt annet perspektiv på viktige samtalepunkter. Og så har vi tilpasset samtalepunktene alt utifra hvordan du velger de ulike operasjonene vi skal gjøre. Den kanskje største komponenten vi har tatt i år er det som går rundt start, stopp, jobb, som er alle de aktiviteter vi gjør ute på kaien, og det som er på en måte det store puslespillet totalt sett i forhold til at vi skal kunne løse de oppgaver vi har for våre kunder og samarbeidspartnere i verdikjeden. Og der er det vært den knytningen i forhold til at tidligere har det vært veldig mye kommunikasjon, informasjon som du trenger for å utføre en jobb, i forhold til å kunne legge med vedlegg, beskrivelse på jobbene, geolokasjoner, og ikke minst når jobben er utført, til å kunne sikre at den får riktig dokumentasjon tilbake, sånn at kundene får den informasjonen de trenger i forhold til det som er gjort. Og da kan vi også ha real-time view, i forhold til at folk kan se hva som er pågående, og hvordan deres oppgaver er håndtert i seg selv. Så jeg må også tog utsjekk av maskin. Det er en aktivitet vi gjør for hver gang vi skal kjøre maskin. Som dere ser, så er også her gjennomgående i forhold til bruk av symboler, i forhold til visualisering, fargekoder og det som ligger rundt. På tirsdag så lanserte vi det nye HMSSK-verktøyet vårt, Tellus. Og det har vært også en suksess i seg selv. Skal vise litt mer om de tilbakemeldingene som har kommet for våre brukere. Og som han Markus Wokke sier, som har vært med nå i den Tellus-utviklingen, Tellus er 500 ganger enklere enn det vi har tidligere. Og de tilbakemeldingene der, de jeg kjenner at jeg blir skikkelig stolt over. For da vet vi at vi har oppnådd akkurat det vi ønsker å oppnå gjennom den måten vi har jobb på. Og ikke minst gjennom den plattformen som vi har bygd. Så jeg bare har lyst til å dele en litt annen story i forhold til det som vi har brukt veldig mye tid på i denne prosessen. Ting som man ikke tenker på når man har en applikasjon i hånda. Men det der er perspektivet i forhold til hvor skal knappene stå, skal den være grønn, skal den være gul, hvor stor skal den være. Ekstremt mange detaljer som er viktige og i hvert fall løsende for at vi har fått det produktet som treffer våre prosesser på best mulig måte. En god læring også som jeg har sett, det er at vi tar ned tiden i forhold til opplæring, fordi at behovene har blitt lagt så enkle, så treffende, at det er så mye mer intuitivt i forhold til hvordan det skal fungere. Sånn at opplæringen og den agiliteten i forhold til å drive kontinuerlig utvikling og ha et høyt tempo, det er en del av koden som er knekt. Skal vi se? Da begynner min tid å nærme seg slutten. Men jeg skal ta litt hvor skal vi videre i forhold til både det produktet som er base-app og generelt. Svaret vårt er veldig enkelt. Vi skal gjøre mer av akkurat det samme. De erfaringene vi har hatt i år med den måten å jobbe på, sammen med Solvo og Doolittle, det har vært en ekstremt bra erfaring. Og nå hadde vi runde nå tidligere i uka med det digitale advisory boardet, som gjør at vi allerede nå har prioritert det neste behovet vi skal kjøre i gang. Så det starter i januar, og så skal vi fortsette den utviklingsløypen vi har skapt nå, og legge bare flere og flere behov inn i base-appen. Jeg vil bare til slutt for min del også si at det å ha samarbeidspartnere som Solvo og Doolittle, som virkelig har skjønt vår business, skjønt våre folk, og har en unik tilnærming i forhold til å jobbe med den metodikken som ligger, og ikke minst forståelsen
for hvordan man skal drive et sånt løp som vi har vært gjennom nå. Det er ganske massivt å involvere en veldig stor involvering i hele organisasjonen. Det hadde vi ikke klart uten, så jeg gleder meg også til å se litt mer i etterkant nå, etter jeg er ferdig å snakke, i forhold til de tingene som de vil presentere, som bygger mer opp og i forhold til de løsningene vi har klart å oppnå. Så med det så tror jeg sier takk for meg. Jeg er litt på overtid, Frode, så det beklager jeg. Men jeg håper det var greit alligevel. Det går helt fint. For å si det sånn, Christian, det var ikke mye på overtid. Tusen takk skal du ha. Vi har knekt koden. Vi er ekstremt stolte av det rekordhøye tempoet det vi har gjort. Og digitale sprinter kom til å bli. Det er noen av de nøkkelsetningene som jeg i hvert fall tar med meg fra Christian sitt foredrag. Tusen takk. Vi skal videre i rekordhøyt tempo her også. Nå er det Frode Hetland som skal si noe om måten som Solv jobber på, og en del andre ting. Vær så god, Frode. Takk skal du ha, Frode. Da ser dere presentasjonen min. Bekrefter det, Frode? Ja. Bra. Ja. Da er planen min å ta dere gjennom 10 steg som jeg ser som er viktige for å lykkes med en sånn endringsreise som Christian nå har vist oss. Så da hopper vi rett på. Og det begynner med det første, er å ha en leder som ser de mulighetene. En leder som Christian, som også evner da å skape denne forankringen i organisasjonen for reisen. Fordi at er det noe vi ikke egentlig liker, det er jo endringer. Så det å skape en forankring for folk med er kanonviktig. Andre som er viktig, det er å ha en engasjert produkteier som Arvid, som kjenner prosessene, som involverer de ansatte underveis, og sikrer at beslutninger blir tatt. Fordi at, er det en ting vi har lært, vi lærer ting underveis, og da må vi kunne justere, og da må noen også beslutte hva vi skal gjøre. Det tredje, det er å ha en dyktig fasilitator som Stefan, som klarer å holde grupper på rett spor gjennom en sprint. Kommer vi tilbake til det. Og samtidig klare å få visualisert ned disse kravene slash behovene i form av en klikkbar prototype. Når du har de tre elementene på plass, så er det viktig å da ha en definert prosess for utvikling, som vi skal da gjenta. Og i en sånn prosess kan vi da si at målet er jo på en måte å få en MVP, altså en minimum viable product, altså hva er det minste vi må lage som dekker det behovet vi har definert. Den fasen deler vi i to hovedbolker. Den første er jo den sprint by solve, hvor vi kan gå inn og kartlegge. Og det som jeg bare vil legge til der, det er at vi kan kjøre de sprintene fra en halv dag til 5 dager. Fordi at det handler om involvering. Hvis det er små behov også, så ønsker vi egentlig også å involvere brukerne. Og i den fasen så handler det om å samle denne gruppen som skal få løsningen, få de til å være med og bli enige om hva det er det minste de må ha for å dekke det behovet på en best mulig måte. Og i løpet av den uka så skal det på en måte konkretiseres gjennom en klikkbar prototype. Som vi kan gå ut og teste før vi egentlig starter en utvikling. Og igjen tilbake til det viktige at vi her har med avklaringspunktet hvor vi hele tiden vurderer skal vi fortsette eller ikke. Og når vi på en måte er enige med den, så går vi videre til neste fase, hvor vi starter utviklingen. Og når vi har en god prosess, så gjelder det å ha gode verktøy for samhandling, testing og utvikling av løsningen. Og det var jo Christian inne på at vi i denne fasen har fått kjempegod erfaring med et nytt verktøy som heter Miro. Det er egentlig et stort lerret hvor alle kan samhandle samtidig. Vi kan legge inn bilder, vi kan tegne prosesser, vi kan gjøre alt. Og det som også er viktig å ta med er at noen liker jo egentlig ikke å gjerne tegne på PC. Da bruker du bare, lar du de tegne på penn og papir, og så tar de bildet og slimer med det inn, sånn at alle kan involveres i prosessen. Når vi har vært i den første fasen og fått opp konseptene hva vi ønsker, så lager vi da denne klikkbare prototypen. Og da bruker vi et verktøy som heter Adobe XD, som gjør at vi kan gjenspeile den endelige applikasjonen og kan gå ut og teste og la folk som ikke har vært med i prosjektet, så forstår du hvordan denne løsningen fungerer. Og når vi da har fått gjort det, så må vi ha et godt verktøy for oppgaver. Og her bruker vi et verktøy som heter Azure DevOps, som gjør at vi kan knytte oppgavene tett opp til den koden som skrives, sånn at vi senere når vi skal gjøre endringer, så det er lett å komme tilbake og finne ut hvordan ting henger sammen. Og her har jeg bare tatt med illustrert den siste MVP-en vi holder på med akkurat nå, hvor vi faktisk tar inn en fysisk knapp som skal monteres i trøkkerne, som gjør at trøkksjåførene kan da
trykke på denne knappen som er koblet til nettbrettet. Og hvis da brukeren har tilgang og trekken har en posisjon innenfor et definert område, så vil porten åpnes. En forventer å kunne redusere eller effektivisere operasjonen med ca. 30%, fordi at dagens løsning gjør at du må se nærme porten før du kan åpne den. Så det er et godt eksempel på en bra effektivisering du kan gjøre dette grensesnittet. Og det som også er viktig, som Christian tog egentlig helt til slutt, det er at det må være en overordnet forståelse hos alle parter at produktutvikling er en kontinuerlig prosess. Vi skal fortsette, vi skal lære, vi skal gjøre det bedre for at vi hele tiden skal få en optimal løsning for operatørene. Og samtidig er det også viktig at vi har en god grunnmur i bunn som gjør at vi kan bygge stein på stein. Og det tar meg egentlig inn i det neste punktet, som går på at vi må ha en moderne plattform i bunn som støtter de kortsiktige og langsiktige behovene. Når vi startet denne fasen her, så var det viktig å se på hva scenario kan vi komme med bort i nede i veien. Og i den første fasen så startet vi med helt enkle behov, som Christian var inne på, med dette med før-jobben-samtale. Men samtidig ser vi jo at vi trenger en plattform som håndterer hendelser i en datastrøm. For eksempel når det er den trøkken, for når trøkken skal, hvis den er ut forbi dette området, så vil applikasjonen stå og sende signal helt den er inn forbi, og så vil porten åpnes. Og i det valget så var vi på jakt til å finne en god plattform med en partner som på en måte hadde en hendelsesdrevet plattform eller eventbasert. Og da landet vi på et samarbeid med Doolittle. Og når du da har funnet disse komponentene og partene som skal være med i løsningen, så må du på en måte ha en avtaleform som da ivaretar behovene til alle parter. Og da tok vi utgangspunkt i det behovet som Norsi hadde beskrevet på at de skulle ivareta stegvis utvikling. De skulle ha bistand til forvaltning og innsikt, de skulle ha support med responstidsgaranti, og de skulle ha en god driftsplattform med oppetidsgaranti. Og basert på det så ble vi sammen enige om at statens standardavtale L, som da er løpende tjenestekjøp, fungerte bra med at vi tok med Doolittle og Microsoft som underleverandører. Og i selve avtalen så ligger det ikke hva vi skal lage, men det ligger hvor mange sprinter vi skal gjennomføre per år. Og det er basert på hva Norsi tror organisasjonen klarer å adoptere. For det er jo ikke vits å lage mer ting enn det du klarer å implementere og folk kan ta i bruk. Så per nå så ligger vi på en cirka 4 i året. Så har vi girt litt nå opp i år fordi at covid-19 ga noen muligheter. Når du har en sånn avtale, så er det også viktig å ha definerte møtepunkter mellom partene. Som Christian sa, at han har jo et kvartalsvis møte med sitt Digital Advisory Board. Og på samme måte så har vi sammen med Norsi i et kvartalsvis møte for å planlegge neste periode, sånn at vi kan se på hvordan vi skal optimalisere den leveransen som kan komme. Og i utviklingsfasen så har vi ukentlig møte med kontraktseiere, produkteiere og fasilitator fra Solv, hvor vi på en måte ser på status og tar eventuelle avklaringer som må gjøres. Og så vil jeg også legge til at vi har også et felles møte, alle med tre parter som er med her i dag, en gang i halvåret for å på en måte se på hva er det som kommer i plattformen, hvordan kan det påvirke krav, er det ting som kan komme i plattformen som gjør at vi gjerne skal vente med å ta noe ut i organisasjonen. Og helt slutt så vil jeg oppsummere som Christian også gjorde. Jeg har lært en ting i mitt 25 år. Det handler om å involvere brukerne. Ta de med fra starten, ta de med under testingen. Det er så mye lettere å få så det ene frøet som gjør at de er klar for den endringen. Så basert på det, så vil jeg si takk for meg, og så vil jeg gi ordet over til Arif. Tusen takk, Frode. Nydelig. Nå skal jeg dele skjermen min. Da håper jeg dere ser skjermen min nå. Ja. Det var veldig hyggelig å kunne få lov til å være med og høre på hva dere har fått til i NSG, og hvordan Solv har hjulpet. Det gjør meg i hvert fall veldig stolt. Jeg skal snakke litt, som Frode nevnte i starten, at jeg skal prøve å knytte ting litt sammen. Jeg skal gå litt under, prøve å ikke gå for langt ned, men prøve i hvert fall å fortelle hva som er bygget, hva dette er, og hvorfor vi gjør dette her.
alle ønsker jo å lage flotte applikasjoner, lage gode produkter og har ambisjoner om å gjøre dette her. Det er jo ikke mangel på det. Det som det har vært veldig vanskelig å få det til. Og en av grunnen til at vi gjør det vi gjør, at vi vet det vanskelig på grunn av to ting. Ene, så det talent. Det vanskelig å finne talent som vil jobbe andre steder enn bare tech-selskaper. Det det ene. Det andre at talentene i dag, dagens talent, de ønsker å jobbe med noe som gir mening. Så det klart, selv under koronatiden så det jo ikke vært, det har vært fortsatt mangel på nok utviklere. Så det jo litt igjen, gir jo liksom innblikk i at det vanskelig å på en måte bygge de systemene. Så det trenger veldig mange utviklere. Men det ikke nok med utviklere heller. Det jo liksom det som kanskje man har trodd, at hvis man putter på nok utviklere, så går det bra. Man må også fokusere på at man faktisk går fra et prosjektdrevet til mer produktfokusert utvikling. Og dermed betyr det at dere må seg i bedriften. Ledelsen må forstå og ha riktig visjon, og som NSG har. Betyr også at de må ha folk med domenekunnskap som tar ansvaret for å drive dette her, og ikke oss i IT da, for å si det litt rett ut. Og dette jo, dette jo på den ene siden. På den andre siden så kompleksiteten noe som øker hver dag. Det jo ikke sånn at vi som forbrukere nå krever mindre av bedriften. Vi som forbrukere blir mer og mer bortskjemte. Vi kan sitte på vår telefon og så kan få melding om at nå burde vi dra kanskje hente i barnehagen, fordi nå sier Google at det trafikk, mer trafikk enn vanlig. Den type ting skjer jo i forbrukerens hverdag, men dette skjer jo ikke i bedriftens hverdag. Og dette gjør også at kompleksiteten øker fordi at forbrukerne krever mer. Et eksempel på en sånn type kompleksitet jo når vi har jobbet en stund med Doolittle og Willemsen. Dette ikke for å, skal ikke gå inn i denne tegningen, det bare for å vise hvordan de ser hverdagen sin i Willemsen. Og for dem så det veldig viktig at de kan få med seg ulike brukere gjennom ulike grensesnitt. Gjennom kode som laget i lavkodeverktøy som Power BI eller Power Apps, men også gjennom integrasjonen og den type ting. De trenger å hente data fra skip og steder som ikke tilgjengelige alltid på nett. De trenger å hente ting fra sensor, men de trenger også, som alle andre, hente data fra allerede eksisterende systemer, ERP-systemer, produksjonssystemer, CRM-systemer, og så videre, og så videre. Og dette på en måte en veldig, bare for å gi dere liksom bildet, dette det som gjør det veldig komplekst. At det, og den kompleksiteten vil bare øke over tid. En ting at det kommer mer teknologi, ja, det vil det alltid være. Det vil alltid være noe nytt som kommer. Men det ikke det alene som gjør det komplekst. Det også behovene fra myndighetene, fra brukerne, fra ansatte selvfølgelig også øker. Da. Så derfor så blir den kompleksiteten bare økende. Da det viktig at man bygger på noe som ikke må hele tiden rives opp og ned, men der for å støtte opp under når man skal bygge nye applikasjoner. Så typisk det man ser, det NSG har nå gjort, at de har gått fra det de var. De har gått fra det å bygge en stor app, som jeg kaller det. Altså dere kan putte virksomhets navn her, skal ikke nevne navn. I en mer silodrevet organisasjon hvor du lager et stort system, og så sier du at ok, nå har vi laget den. Nå kan man bruke det til å lage noen nye ting, men ikke før det. Så det litt sånn avhengigheter til systemet, sånn som Christian sa, systemene tilpasset behovene i stedet for behovene tilpasset systemene. Og hvis, så mitt forslag, og som dere ser, man har sett eksempler, bli mer det jeg kaller, som jeg kommer litt tilbake, hva betyr det? Hendelsesdrevet organisasjon. Det vil si at det ikke så viktig at noen lager en stor applikasjon på toppen, men det faktisk brukerne, der hvor behovet lager applikasjonen, og dermed skape nye hendelsesforretningsøyeblikk, som igjen kan brukes av andre i forretningen eller utenfor forretningen, eller utenfor bedriften, om man kan si det. Det egentlig NSG har laget på et sånn litt mer teknisk språk, eller mer i VC-verden heter det superapp,
Det er veldig vanlig i land utenfor Vesten, men dette er ikke så vanlig enda i Norge og så videre. Men baseappen er jo en skall-app, og så er det mange små mikro-apper som gjør at de kan da etter hvert lage nye apper, men gjenbruke komponenter fra det som har laget. Dermed så løsriver de seg fra det behovet at de må lage alt på en gang, men de kan heller over tid, så som Frode sa, de kan bruke 4 sprinter årlig, etter hvert kanskje gjør de 8 sprinter, og kanskje tredje året så går det ned til 2 sprinter. Så dette her kan de styre selv basert på farten de vil ha. En litt mer en annen måte å fortelle på er jo noe som Gartner har snakket om, Composable Business Architecture. Jeg skal prøve å forklare det med hjelp av et veldig velkjent logo, Lego. Jeg tipper at dere fleste kjenner Lego her. Lego er en teknologi som gjør at du kan bygge ulike klosser, som sikkert mange av dere har prøvd å bruke, men også kanskje vært litt irritert over når de tråkket på dem. Men disse Lego-klossene er jo, kan man sammenligne litt med det jeg snakker om, at man lager disse små applikasjonene og komponenter som kan deles av andre applikasjoner man lager det. Så det man sitter igjen med, det er jo egentlig det løsningen som gir deg muligheten til å gå og konkurrere for eksempel i et marked, få bedre inntjening eller gjøre ansatte fornøyde. Den kan gjerne være proprietær, men det som du har brukt for å bygge det, det kan man gjenbruke gang på gang. Så hvis man tenker på det bildet her, så kan man jo på en måte ta det et steg videre for litt mer folk som er litt glad i litt type Gartner Forrester, for dette er jo ikke noe som vi alene snakker om. Veldig enkelt så er det sånn at dere vil kjøpe mange systemer over tid, hyllevarer, SaaS-løsninger, CRM-løsninger, API-er og så videre. Vil kanskje sette dem sammen i henhold til behovene, integrere med legacy-systemer, bruke verktøy som gjør at du kan lage nye applikasjonsporteføljer, og gjøre dem tilgjengelig for ulike bruker- og brukerroller. Det er egentlig det utgangspunktet Norsea har gjort. De har gjort dette her på Doolittle. Det betyr at Doolittle gir deg sikkerheten og governance-delen, GDPR-delen og så videre, i stedet for at du må bygge alt dette her. Sånn at NSG kan bruke tiden på å lage dette sammen med Solv, lage gode løsninger, så forretningen får bruker, i stedet for å bruke tid på å lage alt som ligger under. For det er på en måte, det er noe som man må ha. Det er ikke noe du trenger å lage hver gang. Og det er det Doolittle leverer her også. Så for å på en måte fortelle litt hva slags fordelene er det de får i NSG ved å bruke en hendelsdrevet arkitektur med mikrotjenester, det er at for det første så blir de smidige, det vil si at de kan bestemme når de ønsker å lage noe, de kan legge til, de kan fjerne, de kan teste MVP-er. Til og med i MVP-en så får du en SLA som gjør at du vet at ok, skulle det gå veldig, veldig bra, så vet du at da har du lagt opp til suksess sånn at du kan fortsette. Du får bedre skalerbarhet. Dette kjenner vi til cloud-verden, men når du putter på cloud i seg selv, skalerer ikke nødvendigvis din forretning. Det må du gjøre i tillegg. Så der kommer også Doolittle inn og hjelper til sånn at den skalerer seg opp og ned. Skulle da Norsea velge å gå til eksterne kunder og la dem bruke appene, så er det på en måte veldig enkelt for dem å skalere på komponenten i stedet for å skalere alt på en gang. Og det siste, det er dette er mer robustet. Løsningene, naturen til mikrotjenester er slik at hvis noe skulle gå ned, for eksempel ERP-system går ned, produksjonssystem går ned, så vil de fortsatt fungere. Og det er veldig bra, fordi uten den type egenskaper så er det veldig dumt, spesielt hvis du er på et truck som ikke er på nett, eller ombord på et skip som ikke er på nett. Eller du er en autonom bil da, et lang gang, så er det veldig bra at jeg vil helst ikke velge en bil da, som krever at nettverk er tilgjengelig for at den stopper før noe skjer. Det vil ikke jeg i hvert fall kjøpe. Jeg vet ikke om noen av dere andre vil gjøre det. Men det er liksom noen av fordelene med en sånn type arkitektur som nå ligger i bunnen av det som dere så. Så oppsummert, så vil en sånn type arkitektur gi dere en smidig og robusthet, og lar dere bygge tjenester i deres fart, etter hvert som dere trenger det. Og fra starten av så vil de være rigget opp for suksess. Ikke sant? Så det er ikke sånn at vi lagde en MVP, oi, det blir suksessfull, hva vi gjør nå. Det trenger man ikke tenke på. Dere vil også bruke mindre tid på ting som allerede er ferdig. Altså, hvordan håndterer man GDPR, hvordan håndterer man sikkerhet, hvordan håndterer man multitenant, som er et veldig teknisk ord, men det vil dere komme fort borti når dere skal lage produkter for andre kunder.
MVP-prosessen, som dere hørte, den en rask måte å teste hypotese på, og fortsette å bygge fullverdig system etterpå. Det noe som dere så fasolt. Og det siste, som jeg vil bare poengtere, at det at vi ikke kaster bort de gamle systemene, det viktig, men vi trenger ikke nødvendigvis i fremtiden investere i dem. Vi kan la dem være, vi kan fortsette å bruke det, det ligger masse viten, kunnskap og sånt da, det må vi fortsatt ta vare på, men det ikke sikkert vi trenger å bruke penger på dem lenger, fordi de var ikke laget for den type behov som vi har nå. Så det jeg ser, jeg håper jeg har gitt dere en oversikt over hvordan Solv har hjulpet NSG sammen med oss og levert tjenester der ute på Kaja. Og dette vi stolte av. Så tusen takk for meg. Tusen takk skal du ha, Arif. Jeg leste et sitat i går, så jeg skal gi dere på slutten her. Det handler ikke om business to business. Det handler ikke om business til consumer. Det handler om human to human. Tenk på den. Vi startet på kajen og avsluttet samme sted. Jeg har vært heldig å truffe mange av de som har vært med i utviklingen av disse fire appene som Christian startet med. De så stolte av det de har vært med på og det de bruker. De forteller, som Markus, som Christian viste, at det så mye enklere, og de så krye over det de har vært med på. Og i seg selv så det steinbra. Det handler om involvering. Det handler om dyktige folk, det handler om en moderne metode å gjøre det på, og det handler om en plattform som funker. Hvis du skulle være i tvil, så har Solv og du, Lyttel, veldig lyst til å snakke med deg som hører på om dette. Tusen takk til Christian, til Frode og Arif. Jeg har sett på spørsmålene i chatten. Tusen takk for engasjementet. Jeg tror vi har svart på de fleste. Men du kommer til å få en e-post av oss, der denne presentasjonen ligger, der vi kommer til å svare på noen av de spørsmålene som stilt. Helt til slutt. Har en 11-åring som i dag minner meg på følgende. Husk, pappa, det to uker til jul. Ønsker dere en strålende dag, og takk for at dere var her.